står jeg i Torshovdalen i Oslo. Og bak meg så kan dere se skulpturen Hode NN av den norske kunstneren Marianne Heske. Skulpturen 7 meter høy, så den ganske enorm når du står foran den. Og ifølge kunstneren så skal denne skulpturen appellere til oss til å bruke hodet. Og å bruke hodet, det betyr jo å tenke på norsk. Vi har ganske mange uttrykk på norsk hvor vi bruker ordet hode. Og jeg har snakket om noen av disse uttrykkene tidligere i norskvlogg 6. Og i dag, litt inspirert av omgivelsene, tenkte jeg at jeg skulle snakke om noen flere uttrykk. Og det første uttrykket, det å ta seg vann over hodet. Og hvis du tar deg vann over hodet, så betyr det at du har sagt ja til mer enn det du klarer å gjøre. Kanskje var du litt mye optimistisk da du sa ja, og etter hvert oppdager du at oi, dette blir litt mye for bare meg. Dette klarer jeg ikke alene. Da har du tatt deg vann over hodet. Et annet uttrykk å gå over hodet på noen. Og hvis noe går over hodet på deg, så det for vanskelig til at du forstår det. Hvis for eksempel noen skal forklare deg noe, og bruker veldig vanskelige ord, ord du ikke forstår, da går den forklaringen deg over hodet. Det siste uttrykket, det heter å miste hodet. Og hvis å bruke hodet betyr å tenke, hva skjer hvis vi mister hodet? Jo, hvis vi mister hodet, så klarer vi ikke å tenke fornuftig. Vi klarer ikke å tenke rasjonelt. Så hvis vi mister hodet, så gjør vi veldig ofte dumme ting. Fordi vi kanskje stresset, redd eller andre ting som gjør at vi ikke klarer å tenke fornuftig og rasjonelt. Så det var altså dagens 3 uttrykk med ordet hode. Har du mulighet, så bør du absolutt ta deg en tur til Torshovdalen og se på denne flotte skulpturen. Og for øvrig bare gå en tur. Dette et nydelig grøntområde på Oslo Østkant. Helt til slutt, som vanlig, tusen takk til dere som har abonnert på kanalen min. Og jeg håper mange, mange flere har lyst til å abonnere og følge meg videre på denne språkreisen jeg har lagt ut på. Så da må du bare ha en fortsatt kjempefin dag, og så ses vi om ikke så alt for lenge. Ha det bra!